da er de på brukerens territorium. Har lett for kontakt, sant? Og dere blir jo sett på som en velsignelse. Veldig mye samtale, egentlig. Høre hvordan de har det, hva tanker de har om dagen i dag, veien videre. 28 år. Også et så stort hjerte. Jeg opplever at vi blir veldig godt imottatt ute på gaten. Jeg må gjerne hilse på deg siden det er første gang vi møtes. Vi er veldig synlige, og det gir litt oppmerksomhet når vi er rundt på Segway. Folk er nysgjerrige. Så er det ikke alt vi kan fikse på gaten heller, så det hender at vi kjører de til legevakten eller henviser de til andre instanser. Men ja, det handler egentlig om å være der de er. Jeg har et møte hvor jeg møtte en mann som var veldig godt inne i rusen, hvis det er lov å si. Han ønsket seg ut av det. Og så hadde vi en samtale i forhold til hvordan jeg kunne veilede han til å oppsøke hjelp hos instanser som kunne hjelpe han ut av rusen. Og så sa han at han ble motivert av vår samtale. Og det var kjekt. Det gjorde godt.